alle sammen, så som dere sikkert allerede har fått med dere, så er det Social Media Week. Som vanlig så slet jeg igjen med å finne ut hva jeg skulle gjøre denne uka, men så tenkte jeg, sosiale medier er ganske fucked up, egentlig. Ja, sorry ordspråket, men sosiale medier kan være helt drøye, egentlig. Så jeg tenker bare jeg skulle snakke om sånn teite, rare ting, helt idiotiske ting, alt som irriterer meg med enkelte sosiale medier som burde vært unødvendig. Siden dette er en video på YouTube, så kan vi begynne med YouTube. Og noe som er helt idiotisk med YouTube er den thumbs down-knappen. Ikke det at jeg tar det så veldig personlig, eller tar meg så nær av det hvis jeg får thumbs down, fordi jeg får thumbs down, det får de fleste. Hvis jeg for eksempel kommer med en ny genser på skolen, så er det ingen som kommer bort til meg og sier, å, den genseren der er stygg. De kommer bare bort og sier noe om den genseren, hvis den genseren faktisk er fin. Det er ingen som kommer bort og bare, å, har du fått ny genser? Ja, den var stygg. Det skjer ikke. Så hvorfor skal det da være mulig å gi respons til en person og si at nei, du vet du hva, den videoen du nettopp la ut, den var ikke noe bra. Siden vi er inne på det med videoer og sånn, så kan jeg snakke om Vine. Og Vine er liksom, altså, misforstå meg rett, jeg elsker Vine, og Vine er utrolig morsomt, liksom. Men det at en person kan bli verdenskjent over natta, kanskje, bare ved å legge ut en 6 sekunders video av seg selv. Det er sånn, what? I'm amazed. Alles kjente, kjære, ask. Hvis jeg skulle formulert ask i en setning, så ville jeg sagt at ask er en plattform som er skapt for mobbing. Hvor dum var den personen som fant det bare, vi lager en app da, der folk kan sende en anonyme spørsmål til hverandre. Er du dum? Du skjønner hva som skjer hvis du lager en app der folk kan sende anonyme spørsmål. Jeg har ask selv, og det jeg leser om folk på ask er helt utrolig. Og det er sånn, det er en plattform der folk skaper rykter. Så har vi Facebook. Facebook har utviklet seg i en merkelig retning. Min Facebook er spammet med Vine-videoer og bilder av sånn artige.no-typiske bilder når folk faktisk brukte artige.no. Det er ikke det jeg har lyst til å bruke Facebook til. Så har vi Twitter. Jeg har ikke vært sånn veldig flittig bruker av Twitter i det siste. Men jeg husker sånn rundt høsten, sommeren, slutten av sommeren, så var Twitter full av sånne anonyme brukere. Sånn Haugesund Burn Book, Oslo Gossip, eller kanskje ikke Oslo, det var helst mer på sånn mindre steder da. Så for eksempel Tønsberg Gossip, eller sånn som dere skjønner greier. Er kanskje så mange små steder i Norge, så... Så på disse små stedene da, der så å si alle kjenner alle, eller alle vet hvem alle er, så ble det opprettet sånne anonyme profiler, der de bare slengte dritt om alle andre. Slengte ut masse rykter om folk som ikke var sant, men alle andre trodde jo på det. Det ble egentlig bare lagt masse unødvendig drama ut av dette. Hva får en person til å bare sette seg ned og opprette en bruker der han bare slenger dritt om folk som han egentlig ikke kjenner? Det er jo... Jeg blir så provosert. Og til slutt så kan jeg snakke om Tumblr. Dette vil bli litt mer positivt i denne videoen her, siden jeg har snakket veldig mye negativt til noen i videoen. I'm sorry. Tumblr, jeg personlig elsker Tumblr. Jeg sitter på Tumblr daglig, og jeg poster bilder på Tumblr som jeg finner rundt om i nettet. Ja, jeg bare elsker Tumblr egentlig.
Men Tumblr er et litt skummelt sted. Det å sitte på Tumblr på skolen er en dum idé. Du vet aldri hva som kommer når du blar ned over Tumblr. Alt det merkelige som ligger på Tumblr, og alt det merkelige jeg har sett på Tumblr, jeg er scarred for life. Altså, er så mye sykt som folk legger ut der. De har ingen grenser. Egentlig det at jeg snakker om Tumblr nå er bare en advarsel for alle folk. Ikke gå på Tumblr mens læreren din står bak deg. Jeg har gjort den feilen. Aldri igjen. Det var min lille negative video om hvor fucked up sosiale medier faktisk er. Så får vi bare snakkes neste uke. Ha det bra!